Halleluja. Vi bare priser ditt underbare navn, far. Vi takker deg for ditt påtagelige nærvær, Herre. Vi takker deg for salvelsen. Vi bare priser deg, Herre, for at dette er mer enn nok salvelse til å bryte åke i noens liv i kveld, Herre. Vi takker deg for at dette er det rette stedet akkurat her og nå, fordi du er her på dette stedet, Herre. Og jeg takker deg, Herre, priser ditt underbare navn for at Jesus, han har all makt, myndighet og autoritet på dette sted. Jeg takker deg for at det er ingen onde åndsmakter som kan sette seg opp mot Jesus. Jeg bare takker deg, Jesus, for du har all makt, myndighet og autoritet på dette sted. Jeg bare priser deg for det, Herre. Takk for det du skal gjøre i kveld, Herre. Og vi priser deg for at du er sammen med oss. Amen, amen. Ja, så flott å se så mange på møte i kveld. Det er nesten fullt telt hver enda kveld. Så det er veldig bra. Jeg skal dele et skriftsted som står i Markus kapittel 4 for vers 35-41. Veldig fint, og kunne ønske velkommen til du som sitter og ser på nett. Men det var her du skulle ha vært. Vi har det veldig fint her, med Jesu føtter, i atmosfæren. Men det finnes en kraft og en salvelse i Guds ord som når det der du sitter, hvor enn det skulle være. Vi skal lese om en storm, og det finnes mange forskjellige stormer som man kan oppleve i løpet av livets gang. Og det er jo sånn at noen stormer forårsaker meg selv, andre stormer kan forårsakes av djevelen, og det kan komme fra forskjellige kilder. Til tider så er det ikke bare blikkstille og fint vær, sånn åndelig sett, for noen av enhver av oss, men noen ganger så kan det komme stormer i vårt liv. Og vi skal lese om en spesiell storm i dette skriftstedet som står altså i Markus kapittel 4 og fra vers 35. Samme dag, da det var blitt kveld, sa han til dem, «La oss sette over til den andre siden av sjøen.» Og de forlot folket og tok ham med seg i båten slik han var. Andre båter var også med ham. Da kom det en voldsom kastevind, og bølgene slo inn i båten, så den holdt på å fylles. Men han selv lå og sov på en pute bak i båten. De vekker ham og sier til ham, «Mester, bryr du deg ikke om at vi går under?» Da reiste han seg, og han truet vinden og sa til sjøen, «Ti, vær stille!» Og vinden la seg, og det ble blikkstille. Så sa han til dem, «Hvorfor er dere så redde? Har dere enda ikke tro?» De ble slått av stor frykt og sa seg imellom, «Hvem er dette siden både vinden og sjøen adlyder han?» Jesus, han var midt i en møtekampanje, sånn som vi holder på her, og sånn som vi ofte holder på i utlandet og så videre, så har vi møtekampanjer, og ofte så har vi pastorseminar på dagtid, eller outreacher på dagtid, og så har vi møter på kveldene. Så det er skikkelig full trøkk og full kjør, og det kan være ganske slitsomt av og til. Og sånn var det her når Jesus hadde møtekampanje. Han hadde noen skikkelig bra prekener forut, kapitlene som vi leste her. Og så var det jo sånn at Jesus hadde et stort følge med seg. Han hadde mange kvinner som var med og tjente. Han hadde jo de 12 disiplene, han hadde de 70, og han hadde alltid mye folk med seg. Og enda så var det sånn at skarene følte Jesus. Der Jesus var, det var der folka var. Var han ute i ødemarken, var han ute i fjellet, så kom folk dit. Og var han ute med sjøen, så kom folk dit. Og de trengte seg på ham. Og ikke bare var disiplene sånn lærlinger, men de hadde jo ganske sikkert praktiske oppgaver. Judas var jo kasserer, og Peter, han ser jeg for meg som en skikkelig sånn bodyguard som baner veien i de trange gatene og smuger. Når Jesus kom gjennom folkemengdene, så gikk nok kanskje Peter foran og liksom
brøyta seg vei og gi plass for Jesus, og her kommer vi. Og jeg kan tenke meg at Peter var litt sånn keig i ryggen og stolt og kry av å være med på det A-team, altså det rette laget, sammen med Jesus. De måtte jo bruse litt i blodet, de der, og være sammen med selveste Jesus. The healing preacher, det var liksom ingen som Jesus på den tida. Vi kan sammenligne det med hysteriet som kan være rundt popstjerner og sånt, vet du, og Justin Bieber og alt sånt i dag. Men på den tida så var det noe mye mer enn en popstjerne. Det var Jesus Kristus som vandret rundt i Judeas land, og han helbredet de syke. Gud salvet Jesus fra Nazaret med den hellige ånd og kraft. Han som gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle dem som var underkuet av djevelen. Og ryktene gikk overalt om Jesus Kristus. Så det var jo ikke rart at folk stimlet seg rundt Jesus, for du kunne aldri vite hva som skjedde når Jesus var til stede. Noen ganger så spolerte han en begravelse med å reise den døde opp, og andre ganger så kunne han kaste ut onde andre mennesker som var besatte, og han helbredet alle dem som kom til ham. Og det var slått av undring, for det at folket var jo vant til fariserene. Og for en fariseer kunne ganske sikkert være ganske så kjedelig å høre på. Det var sikkert knusktørt å høre sadukerene, fariserene, holde de her religiøse lederne som leste opp fra Moseloven, og du skal ikke ditt, og du skal ikke datt. Og det var nok ganske så vanskelig å holde seg våkne på et møte til de her fariserene. Men så kom Jesus som et friskt pust inn i deres hverdag. Og det var noe helt annet. De var slått av undring når Jesus underviste, når han forkynte, når han prekte. For aldri før så hadde vel folket opplevd Guds nærvær eller atmosfære, salvelsen som hvilte over Jesus Kristus. Og der er jo hele forskjellen at det var en salvelse. Og der Jesus var, der var det en salvelse til å bryte hvert et åk. Og Jesus, han er i samme business, han er i samme game. Siden 2000 år tilbake så har han ikke forandret seg en tøddel, men han er den samme i dag, og Jesus er midt iblant oss her i kveld. Han helbreder fortsatt, han frelser fortsatt, han kaster ut ånder fortsatt. Han er hodet, vi er kroppen som menigheten, og vi beveger oss. Jesus vandrer enn på jord gjennom sin menighet her fortsatt, til han kommer tilbake og henter sin brud. Så det kan skje mye spennende her i kveld. Og jeg er veldig glad for at vi har fått veldig god assistanse fra himmelen. Det er masse engler til stede i kveld for å skape en ro og en trygghet og en atmosfære i din sjel, sånn at du kan ta imot budskap i kveld. For jeg tror at det er mennesker her som har opplevd en storm i sitt liv. Og kanskje du er midt i en storm akkurat nå. I disse dager så er du kanskje i tumulter, du er i forskjellige ting som kan oppleves som en storm i ditt liv. Kanskje du har vært igjennom mange forskjellige stormer i ditt liv. Og det er mange forskjellige grader av en storm. Det kan være litt vind og kastevind og orkaner og tornado og alt som er. Og kanskje du har opplevd til tider at du går kontinuerlig gjennom visse stormer, og jeg tror at du finnes her i kveld som er midt i en storm. Så var det jo sånn at Jesus, han prekte der foran skarene, og så lir det mot kveld, og Peter, han er sikkert duttet langt ut av det Jesus forteller og preker om, for han har kanskje hørt en del av det før. Mye mulig Jesus, han gikk omkring, vet du, og hadde det samme budskap og forkynte evangeliet der han kom. Og Peter drømte kanskje om den middagen som han skulle nyte på herberget, eller hotellet som vi ville kalt det i dag. Og de skulle få slappe av på kvelden før neste økte og neste, hold på å si, pastorseminar eller neste undervisningsseminar, og skulle være neste dag og sånn. Og Peter, han var nok langt inne i drømmeverden, vet du, og drømte om den middagen han skulle ha, det og det på buffeten på hotellet den kvelden der. Og plutselig så sier Jesus, la oss dra over til den andre siden. Og der ser Peter middagen få vinger og flyr bort, og det bare søkker ned i Peter. La oss dra over til den andre siden. Alle sammen var veldig trøtte. Jesus selv var trøtt. Det hadde holdt på hele dagen. Og så kommer dette ordet fra Jesus. La oss dra over til den andre siden. Vel,
Det var jo bare å adlyde mesteren. Så Peter, han var nok ikke så veldig på godt humør i det han la ut med båten der. Og andre småbåter fulgte med, står der. Vi kjenner jo til historien at i kapittel 5 så er det en demonbesatt mann som har en legion demoner i seg, i Gerasena-landet. Og ingen av disiplene visste årsaken til at Jesus skulle over til den andre siden. Men de fulgte han, og de lydde han, og de hadde ikke svaret på hvorfor. Men Jesus visste hvorfor, for det var en kallelse, det var en dragning. Garantert, som Jesus kjente i sitt hjerte, at ett menneske var på den andre siden, i sin storm, i sin nød, i sin smerte, som trengte et møte med han, et møte med Jesus. Og sånn er det at Jesus, han har sett til din situasjon. Du som skulle sitte her på benken eller på stolen i denne kveld. Nå kan det være at 95% av oss har livet på stell, og alt sammen er veldig, veldig bra. Men det kan jo være at det finnes ett eller to eller tre mennesker her inne i kveld som er midt inne i en storm. Og så har Jesus satt i gang et helt apparat. Han har sendt oss opp hit, og han har brukt alle menighetene rundt her, og han har brukt masse frivillige på dugnad til å sette opp dette teltet, og mennesker som har jobbet, stått på, og som er nattevakter. Et helt apparat er satt i gang for at bare du skal bli nådd av Jesus Kristus. Jesus søker å komme i kontakt med deg i kveld, min venn. De var på vei over, for ett menneske. Og sånn er Jesus, sånn er hans natur, at han er den gode hyrde som forlater de 99 sauene, går ut i ødemarken for å finne den ene sauen som har gått seg bort. Og i dette tilfellet så var det en sau som hadde gått seg bort, og det var den demonbesatte mannen i Gerasenerlandet. Salme 139, vers 15-18. Da jeg bare var et foster, så dine øyne meg. I din bok ble de alle oppskrevet, de dagene som ble fastsatte da ikke en av dem var kommet. Hvor dyrebare dine tanker er for meg, Gud, hvor veldige er summen av dem. Det er ord som gjelder oss, og det var ord i Salme 139 som gjaldt mannen fra Gerasenerlandet. Denne fæle mannen, vi har ikke tid til å lese alt det der, men det står i Markus kapittel 5, som løp rundt der naken uten klær, og han slo seg med steiner, rispet seg med steiner. Han ble lenket med fotlenker og med lenker av jern og sånn, og demonene ga han så styrke at han sprengte det alt sammen, og han holdt seg opp i gravene, i hulene, i fjellene. Og han brølte, og han slo seg selv. Han var i dyp smerte, i tortur. Og dette mennesket hadde jo ikke alltid vært sånn, fordi mennesket var kjent av Gud før han var født. Allerede mens han var et lite foster, så visste Gud hans vei. Da jeg bare var et foster, så dine øyne meg. Og allikevel så vokste denne mannen opp, og vi har ingen informasjon om dette mennesket her. Og vi kan bare spekulere i hva som har hendt med det mennesket. Og vi vet at det finnes mange tragiske situasjoner i vårt samfunn. Der er mennesker som blir utsatt for incest i barndommen, for overgrep. Det finnes ungdom som kommer ut på skråplan og begynner med alkohol og narkotika, blir stoffmisbrukere. Det er forskjellige årsaker, det er forskjellige situasjoner, det er forskjellige stormer som kan treffe et menneskes liv. Og det traff en storm inn i dette menneskes liv, og vi aner ikke grunnen og årsaken. Kanskje han hadde blitt misbrukt i sin barndom, kanskje han hadde viklet seg inn i okkultisme, spiritisme, og blitt demonbesatt, og der var han i en forferdelig situasjon. Men Salme 139 gjaldt denne mannen, da jeg bare var et foster, så dine øyne meg. Og der sto Jesus og prekte på den andre siden. Og så kjenner Jesus kallelsen.
Faderen i himmelen har overblikket. Det var ett menneske som trengte en berøring av Jesus. Og de satte i gang et helt apparat. Og du som djevelen skalv av redsel når han ser at Jesus med sine disipler er på vei til det menneske som djevelen har besatt, som djevelen har lagt sin hånd rundt, og som djevelen har tatt i eie, og som djevelen anser som sin eiendom. Og djevelen vet at hvis Jesus når det menneske, så vil han miste grepet på det menneske. Og djevelen vet at han ikke vil oppleve å få denne sjelen ned i helvete en dag. Djevelen vet at om Jesus får møte mannen fra Gerasena-landet, så kommer han til å miste sin eiendom. Derfor så reiser det seg en storm midt ute på sjøen. Noen ganger så reiser det seg en storm i våre liv fordi at vi vil tjene Jesus, fordi at vi vil følge Guds plan for vårt liv. Av og til så kan det reise seg en storm imot oss. Og mange ganger så er det et bevis på at vi er på rett vei, på rett kurs. For djevelen hater når vi gir vårt liv til Jesus. Når vi følger Jesus, når vi lyder hans ord og hans røst. Det er mange forskjellige typer stormer som kan komme. Av og til skjer ting i livet vårt, og vi spør oss selv, er det Gud? Er det djevelen? Er det kona? Mange forskjellige ting som kan slå inn i livet vårt. Og av og til så vet vi bare at dette er en storm som vi må gjennom. Midt på sjøen der, så reiser det seg en storm, og det kommer en kastevind der sånn. Og så vet vi det at disiplene, de prøver å ro, vet du, og holde seilet på plass så godt de kan. Og de vegrer seg for å si noe til Jesus, som ligger og sover på en pute der i båten. Så de prøver så godt de kan, i sin egen kraft, på å komme gjennom stormen. Men det blir bare verre og verre. Vi har alle sammen sikkert sett våre egne eller andres unger når de er små babyer. Og det skal ikke store være før de begynner å vil klare ting selv. Og mamma og pappa sier det kanskje, og mater seg en liten unge, vet du, og så, nei, de skal spise selv, de skal klare det selv. Og det, den frasen der kommer på et eller annet punkt, vet du, når en baby begynner å vokse og skal begynne å gå og spise og gjøre ting selv, så klarer det selv, sier den. Babyen sier, klarer det selv, klarer det selv. Og det er jo sunt, og det er jo viktig i prosessen i at et barn som vokser, at man skal lære å klare ting selv. Men det som ikke er sunt, det er at man holder og beholder den holdningen i sitt voksne liv, og man skal klare allting selv. Og så blir det sånn innsnevret, inngrodd, at man skal klare selv, man skal ikke ha hjelp av andre, og i det så går det en stolthet, og det er skadelig for oss mennesker. Og vi menn er jo spesielt der at er vi på kjøretur, vet du, med kona, og ikke finner veien og sånn, og ikke har GPS og sånn, så er det jo ikke tale om at vi skal stoppe noen og spørre om veien. Nei, vi skal kjøre og kjøre, og vi skal prøve oss frem og prøve oss frem, mens kona sitter der og koker. Kan vi ikke bare stoppe den syklisten og spørre om veien? Nei da, jeg finner frem, fordi vi skal klare oss selv. Og vi menn, vi kjøper bokhylle på IKEA, vet du, og det er jo skikkelig feikt i å lese en bruksanvisning, for vi menn, vi kan jo selvfølgelig skru sammen ting uten bruksanvisning. Så vi bare legger den til side, så setter i gang, og så får vi 5 skruer til over, så et eller annet passer ikke helt sånn, fordi vi skal jo klare det selv. Og akkurat sånn var det den dagen i disiplenes båt, der Jesus lå og sov, så var det det at de prøvde til det ytterste. De skulle klare det selv. De ville jo ikke innrømme det nederlag, at de som var djerve, faglærte fiskermenn ikke kunne få båten over til den andre siden. De skulle nok klare oppdraget som Jesus hadde gitt dem om å sette over til den andre siden. Dette skulle de klare selv. Og kanskje, eller ikke kanskje, jeg vet i min ånd at du sitter her, min venn, som har akkurat den samme holdning at du skal klare det selv. Og så har det kjørt seg fast i et spor fordi at du ikke har vilt ta imot hjelp ifra Jesus. Men i kveld er Jesus her.
for å tilby sin hjelp. Og se hva som skjedde. Se hva disiplene gjorde for noe. De kravla seg bort til Jesus, der han lå foran i båten og sov på en pute. Og så vekka de Jesus, og da var de blitt så desperate, da hadde de gitt opp. Mester, bryr du deg ikke om at vi går under? Sier de. Jeg har et godt råd til du som er midt i en storm i kveld. Bare gi opp. Kan du komme deg hen til Jesus? Kan du, om du så må krype, om du må kråle, om du må kravle bort til Jesus, der han finnes i kveld? Og så ber du Jesus om hjelp. Se hva som skjer i denne beretningen. Når de vekker Jesus, og jeg tror at du finnes der som har en barnetro, du har bedt dine bønner, og du har bedt dine aftenbønner, og slenger opp en bønn i ny og ned, allerede nå som voksen. Og jeg tror at du finnes her som har på en måte ikke en sovende Jesus, for han sover ikke, han slummer ikke, Israels våkner, det er Gud, vår far i himmelen, som er der. Så det er ikke sånn, men den tro og det som har lagt ned av åndelig arv i ditt liv, har sovna, de ligger der i dvale, og så er det Den hellige ånd som rører ditt hjerte i kveld, sånn at du kan vekke til live. Den flammen som brant så klart en gang, men så kom kanskje vinden, og vinden ble så sterk at den nå er i ferd med å blåse ut den flammen. Men det finnes en annen vind som er så mild og så fin, en bris ifra Den hellige ånd. Og når han blåser på flammen, så blåser han den ikke ut. Han knekker ikke et knekket siv, han slukker ikke en rykende veke. Men Jesus, han blåser så mildt og forsiktig på flammen, sånn at han livnærer flammen til at flammen blir sterk og stor og kraftig og varm. Og det er det Den hellige ånd gjør. Djevelen gjør det motsatte. Han blåser en kastevind for å blåse ut hele flammen. Men i kveld så blåser Den hellige ånd mykt og ømt inn i ditt hjerte. Så legger du bort, klarer det sjøl, og så går du til Jesus i kveld. De vekte Jesus, og Jesus reiser seg opp i båten. Og så taler han til vinden og bølgene. Han taler like inn til stormen, og stormen bøyer seg for Jesus. Legger seg ned, og alt blir stille, alt blir fredfullt. Og det er akkurat det som skjer når du lar Jesus tale til stormen. Når du inviterer Jesus inn i hjertet ditt, så får du Guds fred inn i hjertet, og alt legger seg ned, og alt blir tyst, fordi at han er Guds fred i ditt liv. Selveste fredsfyrsten. Så mange av oss ønsker oss å spille sjakk. Vi ønsker å ta et trekk der og et trekk der, og vi ønsker å spekulere i framtiden vår, og vi skal gjøre det sånn og sånn og sånn, og så spiller vi ofte et sjakkspill. Og kanskje han der mannen fra Gerasenerlandet begynte også med et sånn type sjakkspill i begynnelsen av sitt liv, og tenkte at han skulle bli det, og han skulle gjøre sånn, og så gikk det galt for det at han skulle klare det sjøl. Og så lagde han sitt eget sjakkspill. Det er jo farlig for oss predikanter, at vi blir strateger, og vi skal liksom gjøre det sånn, og vi skal gjøre det sånn, istedenfor å hente arbeidstegningene på Guds kontor, istedenfor å lyde hans røst og bare gjøre det som ligger på Guds sitt hjerte. La oss ikke spille sjakk. La oss ikke være strateger, men la oss gå til han som har all visdom. Han som kan løse alle problemer, han som kan tale inn i stormen. Halleluja. Jeg er veldig glad for at jeg kan gå til Jesus. Jeg har sett at det er veldig tungt å tjene Jesus i egen kraft. Det går ikke, det er helt umulig. Og så har jeg sett når du lyder Gud, så blir det veldig lett, for hans åk er ganglig, hans byrde er lett. Plutselig så er det lett å ha teltkampanjer her og der, og kampanjer og korstok rundt forbi. Og det går liksom så lett på et vis, fordi at det finnes en sanksjon ifra himmelen. Nå hjemme så
så oppdagte jeg i våres at jeg hadde råte i verandapedlene som sto nede i bakken. Det var råtna. Det var jo ganske ille, da, så jeg fant ut at jeg måtte jo grave vekk rundt verandaen. Og for å få bukt med problemet i framtida, så måtte jeg legge belegningsstein. Og jeg grudde meg til å legge belegningsstein, for jeg reiser så mye at jeg har ikke tid til å gjøre sånne ting. Og jeg tenkte at jeg burde jo spare noen penger og så gjøre de sjøl og sånn, men de var ganske umulig pga. de stramme programmet jeg har. Og da fikk jeg et firma til å gjøre det, da, legge rad med belegningsstein rundt verandaen, sånn at det ikke råtna mer. Og du verden, så deilig det var å få noen andre til å gjøre det for seg. Det var veldig befriende. Og så får jeg en kompis, vet du, som er snekker, og han skal sette på trappene igjen. Og sånn. Og det kunne jeg også ha gjort sjøl, men det blir veldig vanskelig for meg, for jeg er ikke snekker, og jeg må bruke veldig lang tid på å finne ut hvordan jeg skal gjøre det. Men han gjør det lett som bare det, for han er snekker. Det er veldig godt å få noen til å gjøre det for seg. Ungene mine hjemme, de har forstått akkurat det prinsippet, for de setter ikke tingene inn etter seg. Og sånn, og så de regner med at når jeg roter til, så kan andre liksom rydde opp og gjøre det for seg, sånn som mamma og pappa. Ikke sant, Ola? Så det er veldig godt å få andre til å gjøre ting for seg. Men vi er jo opptatt av å klare ting sjøl. Men i kveld så kan du komme til Jesus. I kveld så kan du la han tale til den stormen som du står midt oppi med begge beina planta. I kveld så kan du la han gjøre det. For det var nå en gang sånn at Jesus, han hadde òg en storm. Akkurat som den stormen han måtte igjennom der på Gerasenalandet. Djevelen raste fordi at han ville ikke at Jesus skulle nå denne mannen på den andre sida. Så djevelen prøvde vel å synke hele båten med Jesus og alle oppi. Og djevelen hadde jo prøvd det så mange ganger før. Han hadde fart inn i Herodes og befalt, som hadde befalt at alle guttebarn skulle drepes opp til toårsalderen, bare for å fjerne Jesus fra jordas overflate. Og det var det innerste ønsket til djevelen, at Jesus aldri skulle komme til denne jord. Og det var akkurat det samme ønsket djevelen hadde der, at om Jesus kunne senkes på dypet, så skulle djevelen være så glad. Men Jesus reiste seg i båten og talte stormen like imot. Og han kom over på den andre sida av Gerasenalandet. Og der stiger de i land, og jeg ser for meg Peter, vet du, som er alltid den som var foran. Og gi plass til mesteren som kommer, liksom. Kanskje han var først i land, og der kommer den ville, gale, nakne mannen. Demonbesatt av en legion demoner. Slår seg kanskje på brystet og brøler av sine lungers kraft. Jeg kan se for meg Peter bare løper bak ryggen til Jesus, vet du. Og sier det at slapp av, Jesus, jeg står like bak deg, liksom. Han som skulle være livvakten for Jesus, han backa ut. Men Jesus, kongenes konge, steg fram, og med ett ord så drev han ut alle demonene. De for i 2000 svin som var der, og de åkte rett på sjøen. Demonene ba jo om å fare inn i svina, for de vil så gjerne ha en kropp å bo i. Og så lurte Jesus dem regelrett, vet du. Det ble en dårlig deal for dem, for svina drukna jo, så hadde de ikke noen kropper å bo i allikevel. Så sånn var det at de måtte ut i de tørre traktene allikevel. Og historikerne sier at disse svina ble brukt til avgudsdyrking og templer og ofringer der i det landet der. Sånn at Jesus, han knekte noe av brodden av den okkultismen som var på det stedet der. Men du vet at det var ett menneske som kom til sans og samling, der stormen la seg. De kledde han, de fikk vaske han, de fikk klippe han. Og han kom til sans og samling der. Stormen la seg i den mannens liv der i Gerasenalandet, fordi han fikk møte Jesus. Ett ord ifra mesteren, så la hele stormen seg i hans sitt liv. Og han ble aldri den samme igjen. Ett ord hører du nå i denne preken som dine ører mottar, og som ditt hjerte forhåpentligvis mottar. Ett ord ifra Jesus. Den hellige ånd er den beste predikant, og han taler til noens hjerte nå. Om du vil komme til Jesus, så skal han ta ditt sted, og du skal slippe å slåss med stormen i ditt liv. Jesus sjøl skal tale til stormen i ditt liv, og du skal motta Guds fred. Det er et herlig bytte. Og la Jesus få din storm, så du kan få hans fred i kveld. Jesus sjøl hadde en storm, den største av alle stormer som noen gang har inntruffet i vår historie. Og det var det at Jesus måtte gå veien om Dolorosa. Han måtte gå til Golgata, han måtte gå til korset.
Han måtte dø på det korset. Og jeg er sikker på om du var den eneste menneske på dette jord, så hadde Jesus fortsatt gått den veien, den tunge veien om Golgata, for å ta ditt sted og dø på korset. Jesus måtte gjennom sin storm, og den begynte i Getsemane der han lå og ba, og han måtte gjøre det selv, alene, for ingen sto med han. Og han ba disiplene, stå med meg i bønn, men de sovna. Og han sa, kunne dere ikke våke en time? Og han gikk tilbake, og han knelte, og han svetta som blodstråper fra hans panne. Og der kjempet han sin kamp gjennom den verste stormen han noen gang hadde vært i, på vei til Golgata, på vei til korset, på vei til dødsriket. Jesus tok den plassen, og han døde der. Så ropte han, det er fullbrakt. Og så for han ned i dødsriket, 3 dager. Og så taler han i dødsriket. Kan se han for meg, går opp til djevelens trone, tar hans nøkler, tar hans våpen. For første gang så kommer lyset inn i helvetes mørke, og portene går opp, og Jesus, kongenes konge, kommer inn, og ingen av demonene kan tåle lyset som blender deg totalt, og Jesus er suveren, han er overlegen, han taler like inn i helvete, like inn i dødsriket, så taler han at de er fullbrakt, han har tatt hele dommen på seg, han har oppfylt hele loven for hele menneskeheten, om det så skulle være for ett menneske, så gjorde han det, han gikk igjennom stormen, og han reiste seg opp ifra dødens grav på den 3. dag. Han gjorde det for oss. Salme 23. En salme av David. Herren er min hyrde. Det mangler meg ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til hvilens vann. Han fornyer min sjel. Han fører meg på rettferdighetsstier for sitt navns skyld. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for ondt, for du er med meg, din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg like for mine fienders øyne, du salver mitt hode med olje, mitt beger flyter over. Bare godhet og miskunnhet skal etterjage meg alle mitt livs dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider. En salme skrevet av David, der han satt så fredfullt. Og det måtte vært et kjedelig liv, det der å være en sauehyrde alene ute i ødemarken. Og det var ikke rart han ble god til å kaste med slynger, spille på harpe, for han hadde vel ingenting annet å gjøre der ute. Og så skriver han inspirert David. La oss sette oss inn i livet til en sau som var der ute sammen med David. Og hvis du har en sau der ute sammen med David, så ville du ha opplevd at en gang så kom der en løve imot flokken for å drepe. Men hyrden reiste seg og tok kjeppen sin, tok staven sin, og jakt slo i hele løven. Og en annen gang så kom der en bjørn, og sauene var vel vettaskremte og livredde og tenkte at nå er det over, nå er det slutten. Men de fikk se at plutselig så reiste hyrden seg midt i den stormen som de opplevde som en storm, der bjørnen, der løver kom, og så ser de denne staven, denne kjeppen som slår i hel bjørnen, og alt blir fredfullt igjen, og sauene kan gå tilbake, og gresset på gresset, og alt er så skjønt. Og så går sauene der og beiter i det grønne grasset ved hvilens vann, for hyrden har jo tatt deg der, og alt er så skjønt. Og plutselig så hører de en ulv som uler i det fjerne, og sauene støkker til og tenker at, åh, nå er det fare på ferde, og det er som frykten jager igjennom kroppene på de her sauene. Og så løfter de blikket, veldig sånn anspent, er det fare på ferde? Og så får sauene se, hyrden sitter der på steinen med hyrdestaven sin, med kjeppen. Og når de ser staven,
når de ser hyrdestaven. For du er med meg, din kjepp og din stav, de trøster meg. Så husker sauene at den samme staven slo i hel både løve og bjørn. Og så senker de sine hoder og fortsetter å gasse fredfullt, for det at hans kjepp og hans stav, de trøster meg. Halleluja. Fred er det beste et menneske kan få. Fred med Gud er det beste et menneske kan få. I kveld så tilbør jeg fred i ditt hjerte fra himmelen, fra Gud selv, gjennom evangeliet, gjennom det ordet som er talt, så kan du få fred med Gud. Hvilken nåde, hvilken gave som blir servert her i kveld. Hvilken deal, hvilken avtale. Tenk at du kan bytte vekk stormen din mot grønne enger og hvilens vann. Hvis du vil la være å klare det selv, la være å spille sjakk, la være å planlegge neste trekk i ditt liv, og heller gi ditt liv til Jesus, så han kan være din hyrde, lede deg gjennom alle ting, så skulle du leve ditt liv i fred fra denne dag. 7 stykker har gitt sitt liv til Jesus. Og han som jeg ba for i går, han sa at det ble så varmt i hjertet, det skjedde noe, sa han. Det kom en varme i hjertet. Ja, det er Guds fred, sa jeg. Det er Guds fred. Du kan ikke frelse deg selv. Du kan ikke forvente at du kan skape en opplevelse i deg selv eller ta det sammen. Men i kveld så kan du falle sammen ved Jesu føtter, og du kan la han reise seg og tale til den stormen som har rasert i ditt liv. Dette er et ord til ditt hjerte. Gå ikke ut av dette teltet uten at du har gitt ditt liv til Jesus. Hvis det finnes noen her som er på utsida av Guds plan, som ikke er frelst, som er frafallen, som lever lunkent, gå ikke ut av dette teltet med stormen rasende i hjertet ditt, men kom til Jesus med den stormen i kveld. Jeg maner og formaner deg til at ikke du forlater teltet uten å ha gjort din sak i orden med Jesus. Nå skal vi be en bønn, og så kommer jeg til å invitere deg til å ta imot Jesus, til å gjøre en byttehandel. La oss alle be. Kjære himmelske Far, jeg takker deg, Herre, for at det er levert den byrde, de ord som du har lagt på mitt hjerte, Herre, det er levert, Herre. Og nå bare overlater det til deg, Far, at du skal arbeide. Nå overlater det til deg, Far. Jesus, jeg overlater til deg å stille stormen i noens liv nå, Herre. Det er bare du som kan gjøre det, og ingen andre, Herre. Ingen predikant, ingen pastor, ingen kan gjøre det, Herre. Du, Jesus, alene kan gjøre det. Og jeg priser deg og takker deg nå for deg, Herre. For du er den som frelser i kveld, Herre. Vi bare priser deg. Mens vi alle sammen er bedende, så skal vi gjøre det sånn at hvis du er her som har en storm i livet ditt, og du trenger å bli frelst, så rekker du opp din hånd nå, ta den ned etterpå, og etterpå vi inviterer deg fram sammen med de alle andre, sånn at det kan bli en frelsesbønn sammen med deg. Det er viktig at du ikke henger i noe sirup, eller noe klister, eller noe lim, men at du kommer ut av situasjonen din. At ikke du er så veik eller feig på en måte at du, nei, jeg må vente og sånn. Nei, det er nå det gjelder. Morgendagen kjenner ingen, men det er nå det gjelder. Så nå vil jeg at du skal ta imot. Og hvis du finnes her, så løfter du din hånd nå. I Jesu Kristi navn. Hvis du er her som trenger å bli frelst, så løfter du din hånd, sånn at det er første steget på veien inn i Guds rike. Finnes du her, så løfter du din hånd. Jeg kommer til å kalle og invitere. Fortsette til å kalle og invitere en liten stund her, sånn at du kan komme ut av den stormen som du finnes i. Når Gud gir meg et budskap, så vet jeg at det er skreddersydd. Om du så bare ett menneske, så jeg vet at du finnes her, min venn. Nå kan det være kristne som kjenner at dette var til meg, og vi skal be for dere etterpå, men det viktigste nå er, finnes du her som ikke har Jesus i hjertet, så må du ta imot Jesus og bli frelst.
Du har lenge gått omkring, sier Herren. Gått i ring, gått i tørre trakter, gått i øde trakter. Langt borte fra meg, sier Herren. Men nå er du kommet til dette punktet. Nå er du kommet her. Du er kommet inn i mitt nærvær. Hva gjør du med muligheten du har for å overlate ditt liv til meg i kveld, sier Herren? Hva gjør du med den muligheten? I kveld så overtar jeg den stormen du har kjempet med så lenge. I kveld, hvis du gir meg myndighet, hvis du tillater meg å tre inn i ditt liv, så kommer jeg til å stilne den stormen som du befinner deg i akkurat nå. Det er som et teppe som er blitt lagt over deg med alt det som har hendt opp igjennom. Du søkte ikke med i din fortid, og så har ting blitt lagt på deg, festet seg på deg, synd som så lett trenger seg på deg, fordi du aldri kom til meg, og stormen er blitt større, og stormen er blitt voldsom, men nå er du her, mitt barn. Om du lar meg tre inn, om du lar meg reise seg opp i din båt, så kommer stormen til å stilne. Men det er ditt valg. Hva gjør du med valget, min venn? De brønner som du har drukket av, har vært giftige, vært forurensende, de har skadet ditt liv, de har skadet ditt indre liv. De brønner som du opp igjennom har prøvd, den ene etter den andre. Det har aldri ført til at du har kommet ut av noe som helst som du ønsker å komme ut av nå. Men nå tilbyr jeg det levende vann, det friske vann. Det finnes en flod, og det finnes en kilde som sprang på Golgata. Den kilden er her nå, og nå spør jeg deg, mitt barn. Vil du drikke av dette livgivende vannet? Nå, i kveld, så skal du bli hel, så skal du bli ren, så skal du bli frisk. Jeg har lenge søkt deg. Lenge har jeg etterjaket deg med min godhet og min miskunnhet. Og jeg har forårsaket ting i ditt liv bare for å få et møte med deg. Og nå igjen så har jeg forårsaket denne kveld. Det er ingen tilfeldighet at du har kommet her. Det har vært arbeid fra himmelens side for at du skal sitte her i kveld og motta budskapet, motta min kjærlighet. Vil du komme i kveld, mitt barn?